Hallo alle sammen, og velkommen til den aller første videoen jeg noensinne har laget på denne kanalen. Noen av dere kjenner meg kanskje fra før av, fra Instagram-brukeren min, Bujo by Tuva. Og hvis ikke, så hadde jeg tatt veldig pris på om du gikk inn og sjekket ut den brukeren. I dag skal jeg vise dere hvordan jeg lager februar-setupet mitt, men aller først skal jeg gi dere en liten flip-through av mitt 2020-setup og januar-setupet mitt. Som dere kan se har jeg noen helt ubrukelige sider i starten av setupet mitt, bare fordi jeg synes det ble fint. Før man da kommer til future-loggen min, eller planleggeren som jeg liker å kalle den, hvor jeg bare skriver inn viktige datoer på skolen, rett og slett. Og så kommer man til en goal-side, hvor jeg nå kan fylle ut at jeg har startet med YouTube, og en blank side som jeg ikke vet hva jeg skal gjøre med enda. Jeg har også en beste minneside og en temaside, hvor jeg allerede har tegnet inn at tema for januar er skøyter. Som dere kan se, så har jeg ikke fylt ut alle goalsene mine for januar, dessverre. Og så har jeg en mood tracker og en habit tracker. Jeg har også en januar-playlist hvor jeg bare har lagt inn alle sangene som jeg liker. Og så har jeg noen ukesider som jeg dessverre ikke kommer til å vise i februar-setupet mitt, fordi disse er ikke ferdige enda, siden jeg lager i løpet av måneden. Men hvis dere vil ha noe inspirasjon, så kan dere se på dette her. Da kan jeg starte på februar-setupet mitt. Det første jeg gjør er å bruke en 0,1 mm tynn tusj til å tegne opp overskriften, som da selvfølgelig er februar. Du kan skrive dette i hvilken som helst font du vil, og det er ingen fasit på hvordan den siden skal se ut. Jeg bare prøver å gi dere litt inspirasjon til hvordan dere kan lage siden deres. Tema for denne måneden er kirsebærtrær, eller da trær med rosa blomster, fordi jeg følte rosa og rød og hjerter og hele pakka passer veldig bra til februar. Og dere vil også se meg lage mange hjertebannere på en måte i løpet av denne videoen. Som dere ser, så bare tegner jeg opp noen grener og legger til en liten huske som en liten detalj. Jeg følte dette ga siden det lille ekstra som jeg føler at alle sider burde ha i en bullet journal, i hvert fall i min bullet journal. Men som sagt, en bullet journal er en helt fri greie, og du kan gjøre hva du vil med den. Det er derfor jeg liker den så utrolig godt. Jeg legger også til en bakke, og nå begynner jeg å tegne opp disse bannerne som jeg snakket om, og bare tegner på mange hjerter på disse strekene. Når jeg er ferdig med dette, tar jeg fram linealen min og lager en strek over og under februar-skriften. Så tar jeg fram 2 av mine favorittusjer når det kommer til rosa farger, eller egentlig bare den fargen jeg synes var finest. Deretter tar jeg enda en tusj i tillegg til de 2 jeg brukte, og begynner å tegne opp bladene på treet. Det er samme hvordan du tegner opp disse bladene, og jeg har ikke noe struktur på hvordan jeg gjør det. Jeg bare lager fullt av prikker der hvor grenene går, og håper på det beste. Jeg synes formen på treet mitt ble litt rart når jeg bare fulgte grenene, så jeg la også til et par blader som flyr i lufta, for at det skal se bedre ut. Jeg føler ikke at dette ødelegger noe på tegningen i det hele tatt, selv om ikke grenene går helt opp dit, og jeg føler at treet ble mye bedre nå som jeg har gjort dette. Deretter så tar jeg fram en brunfarge og begynner å tegne stammen. De fleste vil nok ikke tegne grenene på bladene, men så dum som jeg er, så begynner jeg å gjøre dette. Deretter bruker jeg den samme brunfargen til å tegne selve huska, og en litt lysere brunfarge til å tegne tauene på huska. Jeg prøver også å ta denne lysfargen for å på en måte dekke over de hvite flekkene som jeg fikk når jeg brukte brunfargen på grenene, fordi jeg prøvde å gjøre det så litt som mulig, men dette ble stygt. Så jeg bruker den brune til å fylle inn litt grann. Deretter tar jeg en grønnfarge og fyller ut bakken, og finner ut at denne overskriften min er litt for tynn. Så jeg går over en gang til med en tynn tusj og lager skriften litt tjukkere. Der vil jeg si meg ferdig med forsiden, og skal nå begynne på kalender for denne måneden. Jeg bruker den samme tusjen som jeg brukte til å lage forsiden min, og bare begynner å tegne opp disse strekene som jeg vil ha. Måten jeg tegner opp disse rutene er at jeg tar 3 cm på hver rute bortover og 3 cm nedover, slik at de får nok plass for meg til å kunne skrive inni. Når jeg er ferdig med dette, begynner jeg å skrive inn tallene for hver måned, og siden dette er februar og skuddår, har februar 29 dager i år. Deretter begynner jeg å tegne inn overskriften på samme måte som jeg gjorde på forsiden, bare at jeg legger til 2020 på slutten, fordi jeg synes dette er en fin detalj, og jeg har gjort det i alle de andre bøkene mine tidligere. Jeg gjorde det også i januar-setupet mitt, og føler det bør være en slags sammenheng der, selv om jeg skal prøve å bli mer kreativ når det gjelder det her, og jeg føler det blir litt kjedelig å gjøre det samme i hver eneste video, så jeg skal prøve å bli kreativ, jeg lover.
I teorien kunne jeg vært ferdig med siden når jeg har gjort dette, siden jeg faktisk har en kalender, men jeg legger selvfølgelig til noen hjertebåndere på denne siden også. Deretter tenner jeg et mini-kirsebærtre for å bare legge til en liten detalj der nede, siden jeg synes det ble veldig tomt. Nå lager jeg en goals-rute hvor jeg rett og slett skriver inn alle goalsene jeg har lyst til å prøve å nå i løpet av februar. Og dette gjør jeg da ved å skrive inn goals i blokkbokstaver øverst på siden, og lage små ruter nedover hvor jeg da skriver inn for eksempel bullet journal, siden det er dette jeg vet akkurat nå hvilke goals jeg har for. De andre goalsene mine har jeg dessverre ikke planlagt enda, men det er som regel goals som skole, YouTube og sånne ting. Deretter bruker jeg de samme fargene som på forsiden til å fylle ut hjertebåndene mitt. Og til å fargelegge treet bruker jeg også akkurat de samme fargene som jeg brukte på det store treet på forsiden, så hvis du ikke husker det, så er det bare til å spole tilbake videoen og sjekke det ut. Jeg bruker også den samme lysere fargen som jeg har brukt veldig mye i løpet av videoen til å fylle ut blokkbokstavene som jeg har skrevet goals med. Som dere kan se så fyller jeg ut den nederste delen flere ganger, slik at det blir en slags effekt der. Jeg prøver også å bruke den hvite tusjen min til å lage et par flekker. Jeg vet ikke om dette syns så godt på video, men det ble et veldig bra resultat i virkeligheten. Jeg bruker også den samme rosa tusjen som jeg brukte sammen med den lysere til å fylle ut disse rutene hvor jeg har skrevet bullet journal og skole og sånne ting. I tillegg så bruker jeg den samme tusjen til å lage en slags sirkel rundt alle tallene i kalenderen, fordi jeg synes dette er en fin liten detalj. Og jeg bruker en annen rosa penn til å fylle ut hvilke dager som har gått da. Så hvis det for eksempel er 15. februar, så bruker jeg den tusjen til å streke under at denne dagen er ferdig, for å holde styr på hvilken dag vi er på, rett og slett. I tillegg fyller jeg ut kalenderen ved å skrive inn ting jeg skal gjøre i løpet av måneden, og også ting jeg allerede har gjort, fordi selv om jeg begynte litt sent i denne videoen, og mange dager har gått allerede, så føler jeg at det ser mye bedre ut om jeg har fylt ut alle rutene hvor jeg har gjort noe, slik at det blir en slags struktur i kalenderen, hvis det ikke hadde vært veldig mange ruter som var tomme. Så selv om dette ikke er noe jeg trenger å huske på eller planlegge, så skriver jeg det inn fordi det gir meg en oversikt over hva jeg har gjort i løpet av måneden. Og som dere kan se, så legger jeg til et lite utropstegn øverst i de rutene hvor jeg har gjort noe, fordi jeg synes dette er en liten fin detalj som viser meg at denne dagen skal det skje noe, selv om jeg selvfølgelig kan se det fordi det står noe der, men jeg synes det ser mye bedre ut når jeg gjør dette. Og jeg bruker den samme lysere tusjen som jeg har brukt mange ganger i løpet av videoen til å fylle ut disse utropstegnene, slik at de også har en farge. Da kan vi gå over på å begynne å lage min mood tracker. Som dere ser bruker jeg akkurat den samme tusjen som jeg har brukt gjennom hele videoen til å skrive overskriften. Og jeg bare skriver mood i store bokstaver og tracker i løkkeskrift, hvis man kan kalle det for det. Fordi jeg synes dette gir litt variasjon til siden, i stedet for å bare skrive alt i samme skrift som jeg har gjort på de forrige sidene. Det ble ganske rotete når jeg skulle tegne opp dette setupet, så jeg valgte å bare kutte ut den første delen. Som dere kan se på siden her, så er det da hjerter som henger ned fra en slags tråd, og det er slik alle ender opp med å være. Men da jeg tegnet opp, så tenkte jeg egentlig at hjertene skulle gå fra side til side, så derfor ble det litt rot både med tall og måten jeg valgte å tegne opp hjertene på. Men da vet dere i hvert fall at det er slik dere burde gjøre det, hvis dere skal gjøre det samme som meg. Når jeg er ferdig med å tegne opp disse hjertene, så lager jeg bare 6 bokser hvor jeg rett og slett skriver inn hvilke mood jeg har lyst til å tracke, og de jeg har tenkt å tracke denne måneden er trøtt, sliten, helt ok, trist, moody og glad. Jeg bruker de fargene dere ser på skjermen, og som dere kan se så bare fyller jeg ut hver rute med en av fargene. Disse fargene bruker jeg da til å fargelegge hjertene med etter hvert som jeg finner ut av hvilket humør jeg har vært i denne dagen. Når jeg er ferdig med dette, bruker jeg den lysere fargen til å lage en slags bakke under overskriften min, fordi jeg følte det ble litt tomt der oppe. Og jeg bruker den andre fargen som jeg brukte sammen med den lysere fargen på hjertene til å rett og slett markere overskriften litt mer. Jeg fant også ut at disse kulene som henger i bånd av trådene var litt kjedelige, så jeg bruker en gullfarge til å fylle ut disse. Da kan jeg starte på habit trackeren min, og for å gjøre dette må jeg gjøre om setupet mitt litt, så jeg er snart tilbake til dere med et nytt setup. Sånn, da var det gjort. Nå kan jeg starte på habit trackeren min. Som dere ser bruker jeg en ny tusj nå, siden den jeg brukte før ble tom. Og dette er også en 0,1 tusj, men fra et annet merke. Når jeg skal lage disse habit-trackerne, så tar jeg 1 cm per habit jeg har lyst til å tracke. Og derfor tar jeg 10 cm ned, siden jeg har 10 vaner som jeg vanligvis tracker. Deretter lager jeg streker nedover med en halv centimeters mellomrom. Og siden denne måneden varer i 29 dager, trenger jeg 29
åpninger i denne gigantiske firkanten. For å dele inn vannene så lager jeg også streker nedover på siden med 1 cm mellomrom. Deretter skriver jeg alle tallene fra 1 til 29 for å vise hvilken rute som hører til hvilken dag. Og da har vi kommet til den delen hvor vi skal skrive ned vanene våre. De vanene jeg velger å tracke hver måned er drikke vann, gå ut av huset, trene, spille piano, ikke spise godteri, poste på Instagram, jobbe med skole, se på noe, snakke med noen og gå tur. Og så skriver jeg på overskriften min Habit Tracker på samme måte som jeg skrev overskriften på Mood Tracker-siden min. Jeg synes denne siden ble litt for tom, så jeg velger å lage noen hjertebannere her også, på akkurat samme måte som jeg har gjort tidligere i videoen. Og som på Mood Tracker-siden min, så legger jeg også til litt detaljer på overskriften. Deretter finner jeg frem de fargene jeg har lyst til å bruke på de ulike vannene mine. Og som dere kan se her, så må jeg ha 10 forskjellige farger til hver vanne. Man kan selvfølgelig bruke den samme fargen på alle vannene, men jeg personlig synes det blir litt finere hvis man har litt variasjon i farger. Når dere har valgt ut fargene, så kan dere begynne å fylle ut vannene deres, og siden vi nå er midt i februar når jeg lager denne videoen, så har jeg en del dager jeg kan fylle ut vannene mine for. Og fordi jeg hadde så store problemer med å huske hvilken farge jeg har brukt, siden mange av rosa-fargene mine er veldig like, så bestemmer jeg meg for å skrive opp hvilket nummer tusjene har. Og siden ikke alle tusjene mine er fra samme merke, og dermed ikke har nummer, så er det noen av merkene som er uten nummer. Men disse tusjene er heldigvis ikke så like hverandre, så jeg klarer å se forskjell på dem. Og da er vi ferdig med habit trackeren min for februar, og kan starte på spillelisten min. Det første jeg gjør på denne siden er å skrive opp februar med store bokstaver, og over der igjen skriver jeg playlist i blokkbokstaver. Jeg velger også å legge til noen små spillelistedetaljer, hvis jeg kan kalle det for det. Deretter tegner jeg opp 5 2,5 cm lange linjer med 0,5 cm mellomrom, som da skal bli til bokser hvor jeg skriver favorittsangene mine. Strekene som går bortover er 6 cm lange og har 0,5 cm mellomrom mellom seg. Når jeg er ferdig med dette, legger jeg til et par hjerter som henger ned fra toppen av siden, bare for å gi siden et ekstra lite touch. Jeg bruker igjen den lysrøde tusjen min til å fylle inn blokkbokstavene playlist, og den andre tusjen, som jeg vanligvis bruker sammen med den lysrøde tusjen, bruker jeg til å fylle inn overskriften. Jeg tar også gulltusjen min og gjør akkurat slik som jeg gjorde i Mood Tracker-setupet mitt. På Spotify har sangene som regel et bilde som hører til sangen, og jeg har lyst til å bruke disse bildene som en slags liten detalj på siden min, og går derfor inn på pic-collage for å sette de inn i firkanta ruter, slik som jeg viser her. Deretter bruker jeg min HP Sprocket Plus til å skrive ut et bilde som jeg da klipper ut disse firkantene fra og limer de inn i hver sin rute. Når jeg har gjort dette, skriver jeg inn navnet på sangen som hører til bildet, og også artisten. Når jeg er ferdig med dette, så tar jeg den rosa tusjen min og lager en strek mellom sangen og artistnavnet. Jeg bruker også den lysrøde tusjen min til å tegne opp boksene på nytt, slik at de får litt farge, noe jeg synes er en veldig fin detalj. Da er vi ferdig med februarspillelista mi og kan gå over på ukesidene mine. Så måten jeg velger å lage disse sidene nå er å tegne opp 5 hjerter som jeg skriver week 1 inni. Og så skriver jeg 1. til 2. februar, siden det er disse dagene som er med i uke 1 av februar. Deretter skriver jeg lørdag 1 for å vise at den første dagen i februar var en lørdag, og skriver deretter ned punkter for hva jeg har gjort denne dagen. Dette gjør jeg også med søndag på akkurat samme måte. Deretter tar jeg den andre tusjen jeg brukte til å tegne opp hjerter med, til å markere overskriften litt mer, og bruker den lysrøde tusjen til å fylle ut disse punktene. Jeg bruker også den lysrøde tusjen til å fylle inn annenhver hjerte, og en ordentlig rød tusj til å fylle inn de hvite hjertene som er igjen. Siden jeg ikke gjorde noe spesielt disse dagene som jeg har bilde av, så har jeg ingen bilder å lime inn på disse sidene. Og dermed velger jeg å tegne opp enda 3 som dere har sett meg lage 2 ganger i løpet av denne videoen. Rett og slett bare for å få litt detaljer på siden, slik at den ikke blir så tom som den er akkurat nå, for dette synes jeg er alt for kjedelig. Jeg synes fortsatt siden er ganske tom, så jeg velger å legge til en rosa teip og fester den teipen nederst på hver side av treet. Jeg tegner også inn noen hjerter bare for å få en liten ekstra detalj. Og der var denne videoen ferdig. Jeg håper virkelig dere likte den, og at dere har lyst til å følge med videre. Hvis dere har lyst til det, så kan dere trykke på abonner-knappen under, og gjerne legge inn en kommentar om hva dere syntes. Det hadde betydd ekstremt mye for meg om dere gadd å gjøre det.
Jeg har forresten også lagt ut en link til den spillelista hvor jeg legger inn alle sangene som jeg limer inn i bulletjournalen min i løpet av månedene. Så hvis du har lyst til å sjekke ut den, så er det bare til å sjekke der. Og det er også en link til Instagram-profilen min der nede.